tenkte det skulle være en liten videoblogg i dag. I dag er det lørdag, og jeg sto opp kjempetidlig og lagde meg en stor kanne med te. Jeg gikk opp på syrom og satte meg, så jeg var vel, spiste frokost og sånt, og så var vi klart til å sy sånn 8-10. Hei, Lotte. Jeg har fått sydd meg et skjørt, velurskjørt. I sånn burgunder rød, som en kjempenydelig farge, men jeg mangler peplum på den, så blir den helt ferdig, men jeg fant ut at frøkene her har lagt igjen litt mer enn det jeg hadde trodd i Isfjorden, så jeg må på matbutikken kjøpe meg noen bakpapir, så jeg kan lage meg noe mer mønster og sånt for å bruke A4-ark. Det funker så dårlig på voksne klesstørrelse, for du bruker så mange ark per størrelse på tingene. Og ellers så, ja, har jeg egentlig bare sittet og sydd, tegnet en del nye mønstre der. Skal begynne på sånn dindrerkjole nå neste uke, for jeg skal på oktoberfest til helga. Det gleder meg skikkelig mye til. Og ellers så har jeg brukt dagen nå til å prøve å rydde og sortere litt i hobbytingene mine, og sove en time ut på dagen, for jeg var litt sliten. Så jeg har hatt en veldig fin lørdag. Jeg skal lage taco i kveld, sammen med Inger. Og ellers så skal jeg strikke ferdig tommelen på et par servoter. Mangler tommelen på den, så er de ferdige. Men det er sånn fint på kvelden. For det å sy når det begynner å bli mørkt er så vanskelig, for at da kan det se ut som at trådene passer sammen, eller at fargene funker fint sammen, og så syr du det, og så neste dag så ser det helt jævlig ut. Så da er det mye bedre å gjøre det på å strikke på kveldstid, og så sy på dagtid, så man ser forskjell på fargene. Så har jeg fått en liten kjøleskap der. Lille Lotte og lille Alma. Det er litt rotet i bakgrunnen, for å si det sånn. Jeg har ikke kommet helt der jeg skal enda, men det kommer seg veldig. Det gjør det. Det blir bedre og bedre fra hver dag som går, og nå har jeg begynt å få et veldig ålreit system på ting. Jeg vet hvor ting er, og jeg vil ha det sånn som jeg vil ha det, da. Men jeg må vel innom IKEA og ordne meg noen flere småbokser og ting, ja. Kjøp meg mer lærredstoff, for det også ble tom for nå. Så da, for det er ikke noe gøy å skulle teste ut selvlaget mønstre i kjempedyrt stoff. Det er mye bedre å bruke sånn billig lærredstoff, og ikke jeg har det billigste lærredstoffet. Så da må jeg innom der snart. Og ellers så er det vel egentlig ikke så mye nytt. Jeg har skal til Bergen en tur neste uke. Besøk Andreas, og ellers så er det liksom ikke så mye. Jeg har skrevet noen flere jobbsøknader, og skal ta meg en del runde neste uke og levere. Håper det at jeg liksom får meg jobb fort, da. For nå med dette er ikke noe gøy å bare sitte hjemme og ikke gjøre noe, ikke tjene penger, og for alle trenger penger. Nå tar det husleie og mat, og sånn så trenger man det, så. Neida, jeg må ta bare skrive ferdig noen flere print ut i, og så ta meg en runde. Ellers så skal jeg ha noe skrivelig her. Da, jeg har det fra meg og Lotte.